Her ser vi den vanligste sjøstjernen langs kysten vår krype bortover ved hjelp av sugeføttene. Den heter vanlig korstroll. Hvis du følger med nå, kan du snart se korstrollet gå på do. Se etter noe brunsvart, nærmest røyklignende, som kommer ut endetarmen cirka midt på oppsiden. Hvis du ikke så det, kan du eventuelt spole tilbake. Her har vi tatt det vanlige korstrollet oppi et kar med saltvann for å se nærmere på det. Vanlig korstroll kan bli nok så stort med en diameter på ca. 30 cm. For å nå den størrelsen må det gjerne bli 7-8 år. Det er sjelden det vanlige korstrollet blir eldre enn det. Favorittmaten til vanlig korstroll er blåskjell. Når korstrollet har klart å åpne blåskjellet litt ved hjelp av sugeføttene, vrenger det magen sin ut munnen og inn i blåskjellet og begynner å fordøye blåskjellet. Korstrollet spiser også annen mat, gjerne død fisk, og derfor får du dem ofte i krabbeteiner. Se på armen til høyre. I enden av den kan du se et svart øye. De har ett øye i hver armende. Det hender at sjøstjerner mister en eller flere armer. Da vil en ny vokse ut. Her kan du se den ene armen er kortere og yngre. Vil et korstroll alltid gå med samme armen fremst? Kanskje du kan gjøre forsøk for å finne ut. Her ser du et vanlig korstroll ved favorittmaten blåskjell, men korstroll kan også ta rur, som vi ser mye av her. Her ser vi undersiden eller munnsiden og noen av alle de sugeføttene som korstrollet har.